Ble dette litt... Altså, sorry, men å skaffe en bakgrunn i videoene mine, i den leiligheten her, a little bit tricky, you know. It's, Samme ord. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Gjerne kommenter under hvis dere har noen annen intro-innledning enn det jeg nettopp sa. Fordi nå begynner jeg å bli gør lei på det, og det begynner å bli det går i autopilot oppi hodet mitt. Og det er litt sånn, ok. Så gjerne skriv under hvis dere har noen bedre intro enn det jeg har nå. Så i dag så er det en ny Junkyard-video, og i dag så tenkte jeg å ta en liten drit på det. Hvis jeg får det til, fordi jeg har veldig liten leilighet, jeg får ikke vist sånn helfigur av klær. Men jeg skal prøve. Så i dag så hadde jeg tenkt til å snakke om produktene jeg har kjøpt mens jeg har de på meg. Jeg prøvde å gjøre det en gang før, men det ble veldig rotete. Og jeg vet ikke, det blir kanskje litt mer spennende, fordi da får man liksom, når jeg har det på, så kan jeg forklare samtidig hvordan jeg synes det sitter, hvordan de... Ja, hvertfall. Så vi tenkte å ta en sånn en, og jeg skal se om jeg greier det. Og forresten, sola er ute. Det er sola om morgenen igjen. Helt nydelig. Det er et eller annet som skjer med humøret mitt, som blir sånn... Vet du hva? Livet er fantastisk. Og jeg elsker det. Forresten, jeg har en rabattkode til dere som står her. Og den gjelder ikke på kampanjer eller salg. Og kjøp over 500 kroner, tror jeg det var. Jeg er i hvert fall dritfornøyd med produktene jeg har plukket meg ut nå. Igjen, sjokk. Hvis dere liker sånne videoer, hvis dere liker meg, eller min kanal, så husk å abonner og legge ned en like på denne videoen. Kjør vi i gang. Så jeg må beklage. Nå kommer tilbake den der bong-lyden, som jeg liker å kalle det. Men jeg har ikke mulighet til å sette på et fokus nå når jeg skal vise klærne og sånn her. Det første antrekket er enda en sånn her hoodie fra Better Goods. Altså, jeg elsket den siste jeg hadde på. Den var sånn... Og det som er kjipt er at alle, så å si alle Better Goods hettegenserne og genserne og sånn, er utsolgt hele tiden. Og det skjønner jeg, fordi de er ekstremt deilige å ha på. Den her mener jeg er i medium. Det står Better Goods her, hvis dere ser det. Det er bare sånn sykt nice. Den har selvfølgelig pusestoff inni. Jeg vet ikke hva jeg skal si, jeg elsker disse hettegenserne. De er sånn deilige og myke, og jeg bare føler meg pen i dem. Og da vet du det er en bra hettegenser hvis du føler deg pen i dem. Am I right? Ja, jeg vet jeg er right. Og så neste er disse buksene her. Det er disse buksene her fra Dickies. Og det her er guttebukser. Det er sånn dressbuksestil. Bare at det er sånn skatedressbuksestil. Altså, jeg har siklet etter sånne her bukser nå i sikkert 5 år. Neida. Jeg prøvde å kjøpe de her i fjor, men da kjøpte jeg feil modell og feil størrelse. Jeg har den i 29 rundt livet. De her er litt små i størrelsen. Jeg vet ikke om det er fordi det er guttebukser eller ikke. Altså, jeg kan ikke ha den jævla kofferten her. Sånn her ser de ut. Dritfine, elsker dem. Se på dem liksom. Rumpa blir sykt fine de også. It's so freaking nice. Noen ting jeg skal gjøre i denne videoen er å vise antrekk for antrekk. Så det er ikke plagg for plagg, det er antrekk for antrekk. Neste antrekk, kjør. Focus on me. Så det andre antrekket her er et litt mer sånn, det passer ikke så veldig bra sammen, men jeg fant ikke noe at det passet sammen. Akkurat den buksa her. Men vi kan starte med den her. Dette er en body fra Levi's. Levi's her. Så er den Levi's her. Her har vi buksene fra Nike. De er sånn, oppe på å se hvordan truset jeg har på meg bukser. Her ser dere buksene da. Sykt fete. Jeg elsker dem. Ja, jeg elsker på en måte at den er halvt blå og halvt hvit. Og at det går med knepp opp. Og at de er sånn windbreaker stoff. De ser bare sånn her ut. Er de bare sykt luftige? De er ikke noe svære, og... Altså, man kan jo gå med de hvordan man vil. Man kan gå med de... Man kan liksom gå med de sånn her. Hvis man har lyst til å være litt sexy ut på byen, og sånn. Hvis man går sånn her på byen, så kommer det til å komme ekle folk og ta deg inn i buksa. Jeg tror jeg har buksa i small, og det har jeg i denne også. Har jeg også i small. Neste antrekk, kjør! Kanskje nå jeg skulle hatt det med en kjæreste, da? Nei, fy faen. Nå tenker dere, hva faen? Og det tenker jeg om. Dette her er en blanding av først en turtleneck fra Urban Classics. Ja, hei. I small er den jeg har puttet utenpå her. Det er en jumpsuit, som dere snart får se. Sånn her ser jumpsuiten ut. Striper på den ene siden her. Nothing on this side, just logo. Og den her ser kul ut, men den er liksom pølseskinn akkurat her, så hvis ikke du er fornøyd, eller hvis ikke du er komfortabel med å gå i strømklær, så ville jeg ikke akkurat bestilt den her, men... Det går bra. Så er den vi i beina. Og nå skal jeg vise dere alle det feteste som følger med nå. Som jeg tenkte og som jeg skal. Ok, jeg vet ikke om denne passer til akkurat dette antrekket, men som sagt, det var ikke noe annet av de andre antrekkene som passet denne. Og det her er en eller annen... Det ser litt ut som en regnjakke av noe slag.
Men det er bare sånn, ja, nå så det jo litt hemma ut med hva jeg har på meg under, men det er en dritkul jakke som man kan ha på seg over, og så ser man sjukt gangster ut egentlig. Så den har sånn, man kan stramme det i livet, sånn at den blir strammere inn her. Ser den bare sånn her ut. Føler meg litt ut som at jeg bare regner på noe, eller skal ha på noe sånn Nike-motorshow på catwalken, bare sånn, hei. Jeg har på meg noe rart. Jeg likte den. Den er veldig fin, veldig sånn deilig stoff. What are you guys saying? Jeg synes det her var et ok antrekk, egentlig. Turtlenecken som jeg hadde under, ser bare sånn her ut. Det er fint å bruke under t-skjorter. Så dette er det neste antrekket. Jeg elsker det. Dette er sånn jeg sitter hjemme og gamer antrekk. Et par sånn sykkelshorts fra Adidas. Så jeg tenkte, why not? De sitter bare veldig fint. Og så er det den her t-skjorta fra Nike. Som, altså jeg likte den for den var sånn oversized og sånn. Det ser som en guttegenser på en måte. Hvis du skjønner hva jeg mener. Nei, altså jeg elsker den t-skjorta her. Den satt så fint. Og den var så baggy og deilig. Og bare sånn høyt opp i halsen også med den kanten her. Jeg vet ikke, jeg bare elsker det. Det er bare et eller annet med det. Sånn her ser det ut, litt nærmere. Veldig svær, deilig t-skjorte. Jeg har denne small, og jeg har også denne small. I hvert fall den. Ha det. Det her er neste antrekk. Jeg elsker disse buksene her. Jeg har liksom ingen sånn skinny jeans, men de her, de sånn som blir nær. De er fra Levi's. Det er Levi's 501 bukser. Det er bare et eller annet med det. Jeg bare elsker det. Denne genseren her er fra Vans. Det er en sånn cropped longsleeve, egentlig. Jeg vet ikke, jeg bare har ingen cropped longsleeves, og jeg likte veldig godt Vans-merket. Jeg mener at disse buksene her er i størrelse 27. Nei, den er i hvert fall i små. Den her ser de ut. Sykt fine, og jeg liker ikke veldig godt at rumpa også ble ganske fin i de buksene. Og det var sånn, ok. Jeg er veldig fornøyd med det antrekket her, men vi har en ting som gjenstår å putte på. Sjekk denne kule kåpa her. Halloisen! Sa du noe? Nei, jeg hørte ikke. Altså, den er dritkul! Titta på den, bitch. Nei, fytt i grisen. Dette er jo samme kåpa som jeg har i de buksene som jeg viste i den forrige videoen. Jeg bare følte jeg måtte ha hele greia. That's that. Da går vi over til neste antrekk. Dette er det siste antrekket. Å, fytt i grisen, jeg elsker det her som alle andre. Men spesielt buksene. Jeg vet ikke om dere ser hvor fete de buksene her er. Men de er sinnssyk high-waist da. Sinnssyk liksom, går over navlen min. Og svære, svære bein. Disse er fra Cheap Monday. Husker ikke hvem størrelse det var, men det skriver jeg som sagt under. Altså, se på dem. De er sjukt nice. Cheap Monday. Denne hettegenseren her er også fra Cheap Monday, så dette er bare en hettegenser som er grønn. Aldri har hatt noen farge av før. Noen klær av før. Bare en helt vanlig hettegenser. Jeg bare liker denne hettegenseren her, fordi jeg har jo sagt at jeg skal prøve å bruke litt mer farger og sånn. Det er definitivt en farge jeg aldri bruker. Hva ser sånn her ut? Cheap Monday her. Så, det her var egentlig denne månedens Junkyard Haul. Jeg vet ikke om dere likte at jeg gjorde det her, eller om dere heller vil ha unboxing eller haul. Jeg må bare prøve ut noe nytt, så hvis du likte det, eller hvis du likte denne type måte å gjøre det på, så gjerne legge igjen, faen jeg greier ikke å prate, så gjerne legge igjen en like, og så kommentere under om du likte det her, eller hvordan type Junkyard video dere vil se, fordi jeg prøver liksom å gjøre det på litt forskjellige måter, men jeg kan ikke gjøre det uten deres hjelp. Alle linkene til alle plaggene ligger som sagt under, sånn at dere vet det. Og så snakkes vi egentlig i min neste video. Ha det!